Vad ska jag göra för att bli frälst? Detta spörsmål är ställt en rik ung man, Jesus, en gång. Vad må jag uppnå för att komma till himlen? Det finns cirka 19 stora världsreligioner på planeten vår. Hver av de har en ganske unik historie om hva som skjer etter døden og hvor du havner hen. Enten det er nirvana, paradis, god reinkarnasjon eller himmelen, så er det fleste av de, så oppnås fleste av disse gjennom gode gjerninger, gjennom det du gjør. Dersom du gjør noe godt, så vil du få noe godt betalt. Og utifra en slik tankegang, så vil mennesker som Gandhi, Mor Teresa og Martin Luther King havne ganske høyt på denne listen. I andre enden av skalaen vil vi finne folk som Hitler, Pol Pot, Gaddafi. Det er dermed ikke rart at den rike unge mannen stiller dette spørsmålet til Jesus, for det ligger ganske nærliggende oss å tenke slik, for vi er oppdratt til det. For å gjøre det godt på eksamen, så må du øve, så må du pugge, og så må du jobbe. For å få lønn, så må du gjøre strev. Du må gjøre noe. Og dess bedre du gjør det, dess bedre betaling får du. Men hva sier Jesus? Han sier, vil du gå inn i livet, så hold budene. Altså den rike unge mannen, han må holde alle de 10 bud for å få komme til himmelen. Det er bare det at det er et problem. Vi greier ikke å holde alle budene. Har du noen gang stjålet? Har du løyet? Har du vært misunnelig? Har du sagt noe stygt til noen? Har du stjålet noe som helst fra noen som helst? De 10 bud er ganske enkle å forholde seg til, kan jeg lett tenke. Men Jesus setter standarden oppe der. Vi kan lese det fra Bergprekenen her, når Jesus forteller, snakker om de 10 bud. Den som ser på en kvinne for å begjære henne, har allerede begått ekteskapsbrudd med henne i sitt hjerte. Jesus tolker Guds bud vanvittig strengt. Han setter ikke standarden her. Han setter den der. Og han oppsummerer bergprekken med det hele. Vær da fullkommen, slik deres himmelske far er fullkommen. Altså standarden er perfeksjon. Har du noen gang lurt på hvorfor det var de prostituerte? Syndere, tollere som holdt seg nær til Jesus. Fariserene, samfunnsstoppene, tok avstand fra han. De ville ikke ha noe med han å gjøre. For de var selvrettferdige i det de gjorde. De var selvutnevnte fullkommen. De trodde det at gjennom å være slik de var, så greide de å oppnå en himmelbillett. Rett og slett ved å gjøre gode ting, så kunne de for å komme til himmelen. Synderne derimot, de som ble sett ned på som folk som gjorde gale, som skitne, de innså umiddelbart at de var syndige. Og derfor tok de imot Jesus med åpne armer. Fordi han mente det at alle var syndere. Alle hadde gjort noe gale. Bibelen sier, her er det ingen forskjell. For alle har syndet og står uten Guds herlighet. Her er det ingen forskjell. Det finnes imidlertid en løsning. Det er Jesus Kristus. For han er en soning for våre synder. Den rike unge mannen hadde kommet til rett person. Han hadde kommet til Jesus. Men han hadde kommet med feil innstilling. Han var innstilt på å frelse seg selv, mens frelseren, han sto rett foran ham. Den rike unge mannen gikk vekk.
Jeg vil oppfordre deg til å ikke gjøre det samme som den rike unge mannen. Til å ikke gå vekk. For vi trenger alle Jesus. Vi trenger hans nåde, om du er kristen eller ei. Ikke gjør som den rike unge mannen. Gå til Jesus og tro ham. Vi prekes.